Det er så gøy med folk som ikke skjønner ironi. Ja. Det er, I dag skjedde med naboen, kom og sier sånn, du, hvordan får du det epletre til å, til, det så fint epletre dere har, altså hvordan har du, hvor har du kjøpt det? Så sier jeg sånn, nei du, det, det sto først ved sånn atomkraftverk. Så, nei, plantasjen. Nei. Altså hun tar det aldri. Altså hvis hun kommenterer liksom at datteren min har vært så flink for hun har kjøpt, hun kommer med kiwi-pose, men så flink hvert det handlet du, og så sier jeg barnetrygd av hennes da. Hun, det liksom, jeg må slutte. Du har jo sikkert merket at barn også jævlig dårlig på sarkasmen og ironi. Nei, sønnen min har begynt å catche det. Han sånn som sier sånn, han kommer hjem og så sier han, altså hvis det dårlig stemning, så sier han, pappa, her var det. Ja, ok, ok. Ja, men da han med. Det verre med dine mine, de skjønner jo ingenting. Det sant? Med deg som pappa? Ja. Du blir jo fora med det kontinuerlig, så det jo litt overraskende at de ikke har... Ja, for sarkasme skulle jeg tro. Ja, skulle jeg like det, altså. Men når minsten da tar og peller med en halv liter glass med saft rett I veggen, og jeg sier, faen det, nå var du flink. Tusen takk. Da har vi ikke skjønt mye. Det gøy.